elsker litt de Vogue sine Beauty Secrets videoer. Så da skal jeg i dag vise mine egne Beauty Secrets angående hudpleie og sminke. Jeg skal egentlig filme litt på badet, fordi det er jeg gjør skincare. Men lyset på badet er skikkelig dritt, og det er liksom ingen steder å ansette å sette på telefonen min. First things first. Øyenbrynene mine har vokst ut veldig her. Så det skal vi ta først, før hudpleien. Jeg må smøre opp på dem sånn at de ikke blir sånn irritert. Så skal vi først og fremst bare nappe brynene mine. Jeg synes de vokser ut igjen så fort. Og så har jeg bare ikke giddet å bry meg. Og generelt, jeg vet ikke om jeg liker hvordan brynene mine er. Jeg tror det ser bra ut nå. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det her med hvis jeg ikke kan ha dere på badet. Oi. Der har jeg skylt fjeset mitt med bare vann. Ok, først. Body Shop Tea Tree Rapid Action Gel, som er sånn kvisekrem, tror jeg. Som liksom skal gjøre at kvisene blir mindre og mindre rødt. Men denne synes ikke jeg hjelper. Jeg plages egentlig ikke noe veldig med kviser, men jeg skulle bare helst ikke hatt dem, så derfor this thing, som egentlig ikke funker. Så, next. Cosrx Advanced Snail 96 Mucin Power Essence. Den her liker jeg veldig godt, og den synes jeg hjalp veldig, for jeg sletter med masse tørr hud. Jeg tror jeg hadde veldig tørr hud hele livet, og plagdes veldig med eksem og mystiske sår. Huden min har gjennomgått, altså på slutten av 7. klasse så var jeg borte fra skolen i flere uker fordi at huden min var dritt. Så ellers hadde jeg liksom det bra med helsa mi og sånn, så jeg kunne liksom sitte på skolen, men så var det sånn, jeg føler meg så stygg at jeg ikke ville ut av huset. Og så på VG1 og VG2, huden min, skikkelig sånn eksem breakouts. Men den her, den gjorde at jeg ikke fikk det i år. Så, ja. Da det var sånn eksemsesong for meg, høst, vinter og sånn, så var jeg veldig flink på å gjøre hudpleierutiner med hver dag, daglig, flere ganger for dagen. Er den her Cicaplast Balm B5+. Som hvis jeg har noe ekstra tørt, så bruker jeg den her. Jeg tror den her er bare sånn veldig sånn reparerende for huden. Jeg tar den ut hvor jeg napper brynene, sånn at det ikke skal bli fælt. Bruker den ellers hvor jeg bare tør. Sist, men ikke minst, solkrem, E-Plane, Sunmuse, Moisture Sunscreen, 50 i solfaktor. Jeg synes folk sier så mye rart om solkrem at jeg skjønner ikke hvordan jeg gjør det, så jeg tenker litt bedre enn ingenting. Så hørte jeg noen si at man egentlig ikke skal bruke solfaktor 50 til vanlig. Men akkurat nå så gjør jeg det. Jeg hadde en solfaktor 30, som var fra Nathalie, merket til Annejord. Hennes solkrem, den elsker jeg, og den lukter så godt. Det var dagens hudpleie, mer enn jeg noen gang gjør til vanlig kanskje. Nå så skal vi over på det som jeg synes er mer morsomt. Sminke. Jeg skal bare ha på meg litt smykker og sånn, mens hudpleien trekker inn. Jeg vet ikke hvordan jeg vil sminke meg, for jeg tror jeg skal møte en venninne i dag. Jeg vet ikke hva vi skal, eller hvor vi skal, men det er kjempefint vær, og det er veldig varmt. Så egentlig, hvis jeg skulle vært ute og sånn, så skulle jeg kanskje ikke hatt på meg sminke, men bryr meg ikke, jeg ville bare sminke meg. Jeg er et sånn menneske som er glad i å sole meg og ligge ute i sola og bare steike. Jeg liker ikke at jeg liksom skal ødelegge huden og sole seg. Jeg vil ikke være stygg om noen år. Jeg tror jeg gjør min sånn go-to look, selv om jeg egentlig ikke har en look.
Men jeg pleide å være sånn skikkelig beauty guru. Det var drømmen. Være kjendis og lage eget øyenskyggeplett på halsen her. Akkurat i dag så skal jeg ikke vise mine øyenskyggeferdigheter. Jeg vet ikke hvor jeg startet en gang, jeg har ikke sminket meg på en stund. Jeg bruker egentlig ikke primer, men siden vi sitter her så kan vi rate sånn. Den her er kjempegammel. Max Factor Face Finishly Primer. Jeg bruker ikke primer fordi jeg ikke bruker hverken foundation eller concealer, så jeg føler at resten av sminken ikke trenger det for å sette seg og bli på fjeset mitt. Den lukter litt rart. Jeg vet ikke om den bare alltid har gjort det, eller om den er blitt dårlig. Natalie Bronzer. En krem bronzer i farge 02, som var den mørkeste av de to, men så kjøpte jeg den dagen den ble lansert, tror jeg. Og da var det allerede utsolgt på de 3 hvite butikkene jeg dro på etter den lyseste fargen. Så da ble det den mørkeste, som er for mørk for meg. Og jeg har enda ikke bestemt meg om jeg liksom liker å legge sminken med hender, eller børster, eller beauty blender. Jeg synes bare det er mye lettere å bare klisje det på med hendene. Jeg kan sette litt av den på øynene også, siden jeg ikke skal gjøre noe særlig med dem i dag. Jeg synes også det er så kjedelig å gjøre basesminke, så det neste. Også fra Natalie. Bloomy Blush. Cheek and Lip Tint. Den her synes jeg egentlig er fin å bare bruke nesten som en bronzer, bare legge det på de samme stedene. Ser jeg bare solbrent ut der, kanskje. Så tar jeg den også på øynene. Det var litt blush. Og så skal vi ha mer blush, for vi skal ha enda mer blush. Her bruker jeg bare all sminken min bare for å vise den frem, og sant? Neste, også et Natalie-produkt. Bloomy Burgundy, som er veldig pigmentert. Så den skal jeg bare ha litt av. Den tar jeg litt lenger ned på kinnene og på nesa. Det er litt sykt sånne folk som har veldig mye sminke, for det er sånn, det går ikke an å bruke det opp. Jeg har aldri nådd bunnen på et sminkeprodukt. Da var det på. Så har jeg The Balm sine puttergreier. Bahama Mama. Her ser jeg vi har nådd bunnen. Men jeg har arvet den her. Så den er også drittgammel. Men jeg tenker at det ikke er noe farlig. Så den tar jeg bare opp på de samme stedene som krembronsen, for å liksom sette dem på plass og se pen ut. Og så blush. Den her synes jeg også er kjempefin på de stedene jeg har satt den første blushen. Hva heter det? Temples. Tinninger. Jeg synes ikke det har blendet ut nok, men det får gå. Og så litt highlighter før jeg er ferdig med basesminken. Igjen Natalie Dewy Highlighter. Den her forklarte jeg til noen en gang at ser ut som en svette. Men det er på en skikkelig god måte. Det er liksom bare sånn lett skimmer. Og på nesa må jeg ha highlighter. Og så det som er igjen på fingrene bare. Så kom jeg på at jeg glemte å ha noe på leppene mens jeg ventet. Jeg fikk den av mamma. Oriflame All Purpose Balm. Så da har jeg på litt highlighter. Og så må vi ha pudder på der igjen. Det er ikke ofte jeg bruker både kremprodukter og pudderprodukter. I hvert fall ikke av alle 3. Jeg blir jo liksom 10 ganger penere fordi at jeg bare har litt glitter i fjeset. Da er liksom basen ferdig. Jeg har ikke settingspray heller, så da sier vi oss ferdig. Så skal jeg gjøre øyenbrynene litt. Her er en veldig gammel, sikkert uttørka Deep Brow Gel fra Anastasia, som jeg bare børster litt gjennom for å få lite grann farge. Nå bruker jeg mye mer sminke enn det jeg noen gang gjør. Igjen, Natalie Brow Styling Wax. Den korka er blitt ødelagt. Jeg vet heller ikke om jeg liker den her så alt for godt, men det går fint. Den holder seg ganske bra i hvert fall. Og så legger jeg brynene på plass. Her har vi en svart eyeliner-blyant
fra W7. Bare på den nedre kanten, oppå de øyevippene, liksom. Litt oppå der. Bare drar den ut med fingeren. Jeg tror ikke det ble så fint i dag, men det går bra. Så har jeg kjøpt denne her en gang i det siste. H&M Make It Easy Eyeshadow Pen. Det er sånn sølvglitter-greie. Jeg synes den var veldig fin i forhold til bare liksom vanlig highlighter. Glitter er viktig. Lip Twister i fargen Rust, også fra W7. Clinique Black Honey. Oi, den funket igjen. Den er litt ødelagt, men den ser fortsatt fin ut. Og så får jeg litt mer glow på det. Natalie Silk Lip Balm. Ja. Nå er jeg med sminken jeg har hatt på meg på evig lenge, så jeg føler meg ikke som meg selv. Og derfor føler jeg meg litt stygg igjen. Skrøller jeg vippene med en random vippetang som jeg hadde i årevis, så jeg vet ikke hvor den er fra. Som er veldig synd, for hvis den knekker eller noe sånt, så vet jeg ikke hvor jeg får tak i en bra vippetang igjen. Lancome Idol mascara. Den er også egentlig ødelagt, men det er sånn at den er ødelagt bare av og til. Så tar jeg både på de nedre og de øverste vippene. Og nå skal jeg sikkert ut i sola og svette av meg sminken igjen. Og der har vi det. Min glowy, cute, no makeup look. Sminken er ferdig. Jeg er ferdig, klar for dagen. Jeg tror jeg må ordne håret mitt, for det er egentlig fett og ekkelt. Ikke se på håret mitt engang. Ok. Thanks for watching. Takk for at du så på. Jeg liker å sminke meg, jeg synes det er gøy, så det kan jeg gjerne gjøre igjen med glede. Sminke meg med dere, for dere, mens jeg prater om meg selv, prater om livet mitt, prater om sminke. Ha det bra. Cheers.